Hei, hjertelig velkommen til denne Simen. I dag er det bare en liten infovideo. Det var jo infovideo i går også, men den her er litt mer med sykdommen å gjøre, så jeg tenkte å lage en liten blogg så du skjønner litt mer av hvordan det er å ha den sykdommen. Her ser du da badet vårt. Vi har sånn opp og ned hevesenk, så vi kan liksom, hvis du, for det, vi må jo ha det, vet du. Da er det sånn her, så kjører jeg den opp. Eller ned, så vi kan kjøre liksom vasken opp med den fjernkontrollen. For det gjør at det er litt enklere. Og så skal jeg vise dere en ting. Her ser du da toalettet vårt. Det toalettet her er litt annerledes enn vanlige toaletter. Det toalettet her er litt annerledes. Det ser du kanskje. Her er det sånn draneknapp, så det er enklere fordi vi klarer ikke akkurat å drane på sånn vanlig toalett. Det funker egentlig ikke, for å si sånn. Så jeg kan vise dere. Du drar ned med den. Sånn gjør du det. Så du må liksom dra handa over sånn. Og så pleier Daniel å ha den. Hvis han er ordentlig på do, så pleier Daniel å ha beina på den. Fordi han klarer ikke helt sånn med beina på. Men ja, og så ser jeg da badekaret. Det er sånn der et å ligge oppå, så vi har en sånn heis her, som hvis du ser den der som er oppå der, den der, den er til å henge i den heisen, så sitter Daniel oppå den, så heiser Daniel bort oppå den der, så de heiser liksom Daniel oppå den der, sånn at han kan dusje, for han klarer ikke helt å stå oppe i badekaret. Han kan ikke gå like mye som meg, men ja, han kan få gå litt, så det er i hvert fall veldig bra. Nå fikk jeg i hvert fall vist badet vårt. Så da ser jeg at det her er badet vårt. Det greiene her. Så ja. Og så er det sånn, da, sånn greie her til å sitte på. Så hvis ja, du kan sitte sånn. Så det er veldig bra. Så ja, da går vi inn på rommet til Daniel. Det rommet her er ganske så rotete. Her er egentlig bare Daniel. Når han sover, så ja, han er her bare når han sover. Så det er ganske rotete der, men vi skal snart rydde her inne, og så er det ganske kaldt her. Men ja, Daniel klarer ikke å rydde, så det er litt sånn dumt, men vi skal pusse opp det rommet her. Sånn som det ser, så har Daniel også en heis her. Det har han også. Så ja, den heisen her er ganske kul. Som, ja, jeg skulle egentlig visst hvordan vi gjør det, men det får vi gjøre en annen dag i en annen video. Og så ser dere, Daniel er, han blir fort veldig sliten av så mye greier som han må gjøre. Så ja, som dere ser, så har han bamser. Men det er fordi, ja, jeg tror det nå har kanskje litt med at han er kanskje litt lei seg fordi han har den sykdommen. Og den er litt mer ille enn meg. Så jeg håper dere skjønner at Daniel har det, han har det bra. Det har han, men han kunne hatt det bedre, for å si det sånn. Det kunne han. Men ja, og så kommer det da snart CSGO-videoer. Jeg har fått CS, og så nå har da liksom begge fått CS. Så det er skikkelig bra. Vi kommer til å filme CS hvertfall mer. Og så har vi fått Final Cut Pro, et mye bedre redigeringsprogram. Så nå kan det hende videoene kanskje blir litt bedre. Så vi får jo håpe det. Ja, det, vi får håpe det, vet du. Ja. Men da fikk jeg i hvert fall visste dere litt hvordan vi har det med sykdommen, så fikk jeg visst hvordan badet er, og kommer til å vise litt mer om sykdommen etter hvert. Men ja, og så den siste, jeg vil bare si en ting. Det er at jeg har nå hatt, eller jeg skal bare si en siste ting, og det er at jeg har fått en engelsk YouTube-kanal som kommer til å ligge nede i beskrivelsen. Der heter jeg SMNA, så det er stor S, liten M og stor N og stor A. Så ja, det er YouTube
navnet til den engelske kanalen. Det har kommet én video der. Så det er en engelsk kanal som jeg kommer til å legge ut video en gang i uka på. Så håper dere kommer til å like den kanalen. Men det var det jeg bare ville vise dere nå. Så da sier vi av det. Så gjerne deler vi denne. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre den og bli en del. Så ha det!